Ja, og det er det ingen grunnlag for, og jeg kan berolige både Pedersen og andre om at tredje energimarkedspakke og energibyrået ACER ikke vil føre til økte strømpriser i Norge. Vanlige folk sliter fra måned til måned å betale de regningene de betaler i dag. De trenger ikke høyere regninger. Det er jo å få til et bedre samarbeid internt i EU, fordi at de skal fase inn ny fornybar energi. Ja, du er jo regjeringens løpegutt for å få i stand den avtalen. Det er jo derfor du sitter som energiminister. Ingen løpegutt. Visste du det? Du skal få det til olje og energi og gjøre den jobben jeg skal i forhold til EØS-avtalen. Men jeg står her og snakker på veien av vanlige folk som sliter i dag med å betale regningene sine. Jo, men vi er enige om at... De er berettiget bekymret for det som skjer nå. Men de er... Og det er. Først så tok de fra oss muligheten til å fyre med olje. Nå er de i ferd med å ta ifra oss muligheten til å fyre med ved, og da sitter vi igjen med elektrisitet. Hva skjer den dagen, det er like kaldt ute som det er nå, når strømmen går?